Ja, 2-2 mot Silkeborg, Adam Sørensen. Hvordan oppsummerer du kampen? Jeg synes egentlig, vi spiller en riktig fin første halvleg. Kom ut og vise noen gode ting for holdt en del på kuglen, for skabt noen gode angreb. Men anden halvleg er noget helt andet, efter vi får det røde kort, fordi at Silkeborg er et godt hold til at spille fodbold. Så de ligger bare og spiller possession rundt om os. Og så de ligger bare og løber vores omstillinger, men kan ikke rigtig gøre så meget, så vi bliver spillet rigtig langt ned mod Arfeldt. Og ja, det er super ærgerligt. Det blir utfordrende når vi blir en mann mindre i andre omgang. Ja, altså det blir en kjempe utfordring. Det gjør jo bare at vi blir nødt til å stille oss litt lengre ned, fordi at de bare kan spille rundt om oss. Men vi løser det som vi nu kan, og vi får stadig en 2-2. Det er jo meget fint i forhold til å være en mann nede i 45 minutter nesten. Så ja, men det var en utfordring, det må vi si. Tenker du at vi er i rute til kampen mot Lech Poznań den 16. februar på Aspmyra? Ja, jeg synes vi kan ta meget med for første halvleg i hvert fall. Spiller vi riktig fint. Litt sværere for anden halvleg, men jeg synes vi setter noen gode ting opp og regner med at det kommer til å se samtidig ut på mot Lech Poznań den 16. Så det gleder jeg meg til. Flott, takk.